Heisan og hoppsan, Mikael her, og jepp, i dag er vi med Somdag. Altså, Somdag, hvis dere ikke ser det i titlen, så står det det. Men det er en dag der, altså det er på søndager, eller mest sannsynlig så blir det på søndager, fordi søndager er en dag jeg ikke har så mye å post. Og PS, facecam! Første facecam videoen min, mest sannsynlig. Jeg vet ikke helt hvordan jeg får, om jeg får det til. Klø på låret, ikke bra. Så ser jeg datum, ja, vi får, det får gå. Men vi skal prøve transit på Black Ops 2. Så ser jeg ikke ut på håret. Ja. Men sånn er jeg. Det her er, så ser dere meg. Der, ser meg der. Oh my god. Og som jeg endrer til en default. Sorry hvis jeg snufser sånn veldig, men jeg er litt syk ennå. As always. If you understand. Det er sånn interne humor. Med Thor. Og Sindre. Og Knur. Men her skal jeg ta grab den partneren, og så skal jeg ha den her. Så må jeg ha litt mer lyd, kjenner jeg. Ok, sånn. For jeg har på musikk også, så det, oi. Grabbe partner, faen. Why you no want to? Die you mofo. Ja. Bra. Grab part, og så skal jeg kjøpe meg en quick revive. Need a little revive. Så skal du dø. Er det flere her? Ikke som jeg ser. Not that I see. Skal vi se. Sorry hvis dere hører musikken, men dere skal ikke høre den. Det skal dere ikke gjøre. Sånn, ja. Jeg skal ta opp en turban. Så kjører jeg inn der. Sånn. Der. Med abena. Sånn, nå skal vi kjøpe oss en B23. Mens vi venter, så kan vi... Sånn. Come on, bus. We need to leave. Ja, jeg klarer. Hvor lyds ned igjen? Come on. Ja, det er ikke åpnet inn, ja. Nå får jeg med. Yay! Der, ja. Get down, bro. Get down. Men, litt mer om Somdag. Altså, det er en blanding av zombies og dag, på en måte. Hvis dere skjønner, Som, zombies og dag. Liksom, if you understand. Og... Ja, det... Ah, dø da. Come on! Die! Hvorfor får jeg ikke skyte den her da? Faen sånn. Skal jeg se noen bak her da? Nei. Men det her er egentlig... Faen... Funger ikke an å springe i biler? Nei, i biler. I bussen. Ja, her ja. Nå kommer vi til... Diner. Jo. Det funker til meg ellers. Sorry. Det er bare noe... Det er bare sånn... Faen, hvor vi åpnet døra her? Det er så lite jeg gjør. Jeg skulle ta og kjøpe meg en boks. Double points, det trenger vi alltid. Det er jo alltid nice. Sånn, så kan vi kjøpe oss en MP5. Ja, vi tar bort den her, orske tøyen.
Skal vi se hvor er siste sammen han. Where you at, bro? Where you at? Where are you? Der er du. Sånn, nei. Nå er det flere. Ja, men nå. Nå får jeg så da. Fær bussen, så nå må jeg kjappe meg. Ja, faen, vi må bli med bussen. Nei, kom igjen, kom igjen. Inn med, ja. Amo. Ja, så tar vi han inn. Så skal vi fære bort til... hvor er vi fære han nå? Skal vi se, kaster vi en granat borti der. Fikk vi... Nei, faen, vi kaster granat i den der, i lavaen. Inn i lava. Fikk ikke en utgang på øret. To sek. Nei, fuck you. Så er det sånn nesa. Snurr at, vet du. Yeah, yeah. Ah. Men, nei, jeg skal ikke her, nei. Vi kan vente til bussen skal fær. Liksom. Ja, nå må siste sammen. Yay! Har vi ladet den, ja. Oi, faen, nå er spannet opp på meg. Max ammo! Faen. Nei, vi tar den bare, vi. Come on! Så kjenner du, jeg har vel... Nei, faen, du kom her. Nei, faen, jeg skal ikke ha sånn jævel på meg. Det vil jeg ikke. Insta-kill. Knife only, bro. Jeg tror faktisk... Sånn. Jeg tror jeg har et våpen inni her. Har jeg. MP5. Nei. Faen, brukte jeg bare penger på det. Nei, buss! Wait for me! Ja, der er du. Du skal ikke få komme inn i bussen min, du, nei. You crazy, man. Var det en zombie? Hvor er det, ok? Nei, jeg glemte av å hente på dineren. Jeg glemte av å hente... Jeg er ikke som spesialist på... Sånn transit, så jeg kan liksom ikke... Jeg kan ikke å bygge dere våpne, jeg kan ikke så mye sånn, men kan litt. Faen, de springer overalt. Sånn. Sånn, der kommer vi vel snart. Faen. Ja, kos deg. Max ammo. Det var den. Nei, vi kommer hit, ja. Ja, det er bare bra. For da kan vi kjøpe oss en AK-74U. Hva faen? Ikke spawn bak meg, nei. Get back, bro. Skal bare bruke opp ammoen på den her, så... Kan vi kjøpe oss en AK-74U. Så åpner vi den her, så vi får oss inn til strømmen. Her har vi armer.
I know what this is for. Well. My. Where the fuck are you? Oh, faen, det var close. Hvor i helvete resten av delene? Hei, buss. Hei, jeg må ha delene. Nei. Det er jo ingen deler her. Ja, da får vi ta bussen her. Da får vi spreng. That's it. Bussen er over for det. Chatcher vi på. Husker jeg helt når jeg startet. Men... Død. Åh, faen! Det var close. Vi vil se, er det noen... Men, vi klarer. Boom. Åh, come on, vær litt kjappere da. Ja, da gjør vi sånn. Faen, var det ikke hvit? Dør, åpne han og sa I want to have opened the door. What's that thing? Her ja. Sun. Hæ? Er det ikke en perk der? Nei. Det var på online. Kanskje. Men... nå skulle jeg ha det... Juggers inne. Fordi det her er ganske risky. Da når jeg... Før jeg får jugger... Som jeg gjorde der. Faen! Men jeg skal bare se hvor lenge jeg har spilt det. Så spørs det om jeg... Ja, vi kan høre på litt til, så ser vi hvor lenge vi klarer. Men... Wow! Det var ikke... Nei, faen. Sånn. Nå er det en igjen, ikke? Det skal egentlig bare være det. Ja, der. Da springer vi. Vi skal... Åh, jeg hater dem jævla der. De er så stygg. Ja, jeg vet. Jeg har spilt det før. Der ja, kom igjen. Kom igjen. Ja. Åh faen. What the fuck was that? Det er vanlig kosten. Nei. Just arrived Tyrone. Ok. det var litt tåpelig gjort egentlig av meg det der, men... ja. Sånn er. Men det her blir vel en video. Det var, var ikke så lenge, men... Jeg skal klare det mer neste gang, for da skal jeg ikke spille Transit. Da kanskje jeg spiller Black Ops 1, kanskje? Maybe. Kanskje Black Ops 1 Zombies, det får vi se på. Men det her var Zoom-dag nummer 1, episode 1.
Så satser jeg på at dere liker serien min, skulle jeg si. Så headset. Men i dag, akkurat nå, så der jeg hadde bevær, men senere dag så får jeg med Elgato. Så da blir det mye bedre da, med Elgato, i stedet for en HDP-bær. Så da blir det litt bedre livecoms og alt sånt der, så satser vi på det. Så snakkes vi i neste video. Mikael i Texas, over og ut.